Ja, så vi etter her og ektos vi en sending, og i kveld, eller i dag, vi det om en avvis av Vidjan som vi i førjen i nærmeste fremtid. Størfingen Vidjan vi i førjen og månedsskiftet august-september. Ta kommer akkara gamla norrøna efter av Vidjan i førjen, som senest 22 årene hever silt under navnet Logos Håp, som merker vån årsins. Senaste 22 årene hever Logos Håp vidja allan heimen, her smarre land, ødjasamfunnet og størbøyer, hever vidja vi evangelien. Logos Håp veider eisne hjelp av støvun, vi ståren avbjøving, mittlen anna her fatakradøme størst. Det var i marsmånava i 2004 at Smirreline og Operation Mobilization, stitt OM, gjør det skipahandel Sunamitten. Stor mottøkker var ombord av gamle Norrøna og i samband med ivetøkene, men hun la i Kjeppmanna havn, og Norrøna brøtte navn til Logos Håp. Det tok knapt 5 år, Arnskipet var sikkelklart, og 19. februar i 2009 begynte Logos Håp sine heimsomfattende misjonstjenester, og akkurat 16 millioner mennesker har til dagsdato vidja ombord av Logos Håp, hese senaste 16 årene. De første årene så silte Logos Håp vi føreska flaggene og navnene Torshavn av hekkene, men såleis det ikke i det, og kanskje skal si, tyverr. Førja var et av de aller første landene som Logos Håp vidjaje av sine jomfrufer av vare i 2009. Atlanen var at Logos Håp skulle vidja i førjen i 2020, men orsaka korona var hettar av onken, men nå kunne vi glede oss til hesa store vidjan, her møvelaget være tja atlun, bei vaksnen og bøtnen, av vidja ombord, og være vi til det imiska som verur av skronne. Eisne verur møvelaget at okna seg gåar bøker, til Logos Håp heimsins største flådande bokhandel. Logos Håp legger til Bridge i havn høstdagen 26. august, og kommer at ligge av havnene til migdagen 2. september, ta færre ved til Klaksvíkar, her Logos Håp kommer at ligge til manadagen 10. september. Flere føreskjer ivemenn av silt ved Logos Håp, mittlen tarra kunne vi nevna havnamannen Oddna Beck Jensen Sale, som var skipare unnøkren skiften, Trygve Pedersen ur Gøto og Ole Nolso ur Husavik. Heser har vært støyremenn vid Logos Håp, og så det maskinoffisereren ur Lørvik, Jekvan Pott Sevdal, som er havsunnetøren og i maskinrummen av Logos Håp eisene. Manningen ombord av Logos Håp teler mellom 300 og 400 folk fra omlai 35 imenskun tjåen. Våna verur at samkommer, kyrkjer, staunar, vinneløve og føreska falskje som held, for at tega velimoter Logos Håp. Ein som i øtlomføren for at tega imot i skibenon leiaren for i OM Førjar, Margaret Dalheim Djurhus, og vi tar bjåa henne i sjånrapshølene i det, a greia okkur narre fra vidjanene av Logos Håp. Velkommen, Margaret, her i studiet i kveld, eller i det. Takk for det, Valjan. Hva skal jeg spørre deg om? Hva skal jeg begynne ved å spørre? Hva enda mal ved en sånn vidjan som heter? Som endan? Ja, altså Logos Håp jo en part av OM, og det som vi i OM gjør, det er vi ikke å suttje spredlivende samfunnet av oss etterfølgeren, mittelen til minst nåtto. Og en av matene som vi gjør heter på, det i kjøkkenen Logos Håp og Dolos Håp. Vi har jo 2 skip. Og det som du langt og grøyt er synder fra hva Logos Håp og gjør, men Logos Håp ønsker å lota vitan vån og hjelp her som de kommer. Så skipa vidjanen til førjer i prinsippet noen at lota vitan vån og hjelp. Så kan man vente at vi sier har førjer bruk for hjelp. Vi nok ikke akkurat tannkjøen som førjer eller som vi bruk for sånn ekvar hjelp, men førjer har vært så stor pastor av Logos Håp, og vi vet gamle Norrøna, og føringer har stolet så vel om skipet, så heter det ganske lykkes nek og en takkarfer, kan man si. Men det som særlig vi Logos Håp, det som bokhandelen.
som ombord. Han heimsins største flotande bokhandel som og vi at vi ikke land, så det å gjøre noen bokasølene at vi luta vitan og vågne hjelp. Her bare skallsøver, her det undervisningsbøker, matematikkbøker, og andalige bøker, og ikke andalige bøker, badnabøker, teknebøker, og så framvegis. Så jeg gjør noen hendan her flotande bokhandelen nær man ut til mennesker, og kan være videre hjelpe her som det tørver. Så det vil si at her endamålet vi Norwegian. Og her følger det liksom spesielt, tror jeg at vi kanskje mer en stolande tjå, så at det lykkes når man takker for, som en hjelper for, som man kan si at det så snart. Ja. Kan du lykke litt etter det? Ja, endelig. Det at Locus Hope en første OM utgjøk noe det som heter GBA Ships, og GBA stender for Good Books for All. Så det det som Locus Hope ønsker, at døyla gode bøker til alle. Det ikke noe om det, Margaret, at Logos eisne et bogaskip, og et så størst bogaskip, og ikke bare religiøse eller antallige bøker, men eisne, hva skal man si, bøker om imenska borgerlige vitan. Akkurat. At det gjør at skipet hever bedre erkongt inn i avvis land eller avvis havner. Ja, faktisk, i førjen knyter vi OM og Logos Hope sammen, men i London her som kristendommen ikke alltså latter att det inte latter evangelisera och andra. Här vill OM och Logos Hope inte knyta samman. Så här fer Logos Hope in och i Thailandene för att sälja böcker och för att göra hjälpararbete, humanitärt arbete. Så jo, det absolut den maten man brukar för att komma in i London och det inte bara religiösa läsnare eller kristna läsnare. Det allt slä, det coachböcker, det allt. Ja. Och fagböcker. Fagböcker, ja. Och det som så gott vet du, det att det kommer ett land här som det fattas lite. Ja. Och det säljer böckerna ordentliga billiga. Så lösnar är folk som inte att männa sig fackliga, de kunde göra det vi att få billiga böcker ombord. Tack för det, Margaret. Kvärt skal komma på plats Arren skipet kommer til Bridge i havn etter Klaksvik. Jeg hadde en utrolig god spørninger, han større. Det nekv som skal komme på plass, og som jeg sier, noe starven, og det heter som Pippi, heter ikke bra for, så det skal nok enka. Men her nekv, altså, vi skulle ha havna plass, vi skulle ha visum til fashion som skulle ombord, vi skulle få folk av samstarve, vi kunne hjelpe oss, få flytøkker for skatt og MVG og annet for at gjøre hjelper, eller at selge bøker til velkjent endamål og annet. Og vi skulle ha skra for alt det som skal hente ombord, og vi skulle ha møtevidjene på plass til samkomner og i førjen, og til kaféer og annet, og vi skulle ha folk at ta motor og køyre folk rundt og annet. Så det nekk som skal på plass. Og i så jeg vet ikke finnes alt på plass enn. Kanskje du hadde jeg vært øyne drøft av det. Det er godt at jeg skal være leier av snær. Hvordan lenge det kom i snær? Ja, altså det nok så interessant spørninger. Vi begynner jo nok så tullige i år av 4 år. Vi har sett en 4-åringer bølg av Kjølbåten som så vi hjelper seg at møtes reglelig. Og så har vi drønt av dølt oppgavene i midten av så at alle ikke gjør alt. Og det øyelig godt, tror jeg, at så kunne vi samle tingene våre sammen. Jeg hadde vi kom nok så lengt, men vi tar nekvest. Ja. Altså, det var høyst en ting og sørste løte som vi kom tankar om. Så det ganger godt vi å få folk å bjøre seg fram til å hjelpe folk? Akkurat, vi ikke kom så lengt vi tog, men i mån til at samskipa, her har vi sett en arbeidsfolk som så samskipar, og som så røkker ut andre folk. Ja. Men vi ikke åkken flere folk, og vi har akkurat sett denne skipan opp, og akkurat hjemme så jo, her det blir til å skrasette seg som hjelper folk. Ja. Du sier meg, hva oppgaver det nå med skipet ligger i førgen? Ja, det som nok så spennende via skipet ligger i førgen, det at det blir til at komme ombord som en volontør, eller kjølbøyen, som at man var en av manneskene. Så det blir til at være ombord alle togene med en skip her, og gjøre det som manneskene vil det gjørst. Og det et program som man kallar for STEP, men så gjør man det bare tog det, vanligvis gjør man det, tror jeg man er.
Och ta kan du vara pastor av det som det kallas the galley, alltså mätarhållna. Eller att du kan vara en angel, och det är det som gör runt och vaska kläder och annat. Och du kan vara i bokasölne, och du kan vara i taka rundvisningar vi folk som kommer ombord och omsätta och annat. Så det är ju näkre möjligheter som är ombord. Særlig kanskje for de som har mulighet for å ta seg fri og sier jeg vil gjerne få en smak av hva det er å være ombord. Og så kunne de kanskje bruke det som et sted til å si at dette vil jeg gjerne prøve i langere tid. En loppfjøl. En loppfjøl, ja. Men til nekker er muligheter også. Altså, en vidtjen krever folk vi mormalen, det vil si at vi vil gjerne ha føringer ombord som kunne gjøre andre ting enn det som man ikke ville gjøre, eller her som man også i Ørland og vil det finne folk vi til samme tungkommalen, til dømes rundvisninger og sånt, så at jeg får søvne av skipen og sånt av først. Som jeg skiljer, så ferdig at jeg bruker nok så fitt av folk fra landet til hjelperarbeid ombord. Ja, det er mye. Og det således at noen av her som kan skal være sånn engasjere at jeg får offre et kamer ombord, eller være ombord alle togene? Så at det var en god spørninger som ikke kan svare der på. Men det kan godt være, ja. Du, hvordan var en sånn fer fudge? Ja, altså, la oss si at det så er snart at hun vil fudge av større velvilt fra førre følge, fra Vistjon, Fyrtøkken og førre følge og Mynteløkken. Det mesta som vi kipar i förrjön så det kostar att lite havn, det kostar att få ström och annat. Men som det ser ut så vill det stola. Vi får nog ångarrockning för det inte så tar vi fortsätta så själva. Eller vad man ska säga. Men Logos hope verur fortsätta av många mannen som stolar vi gavon, fortjelling gavon, og Vistjon som stolar vi fortjelling gavon. Og så var det øysene futja av til sølene som ganger for ikke ombord. Det vil si, sin flåtande bokhandelen, han er utrolig tydninger mye fire skivatannelsene, til at sølen, hun futja faktisk sånne vidtjenner som er. Futjar oljene, og futjar kostnadene som er av til. Så tog det viktig at vi, hva skal man si, vi er aktive visspillere til skipet førjer, og vi vidtjer skipet, og vi kjøper nokst ombord. Ja. Ja. Du, hvordan ser så skrajen ut ombord? Hvordan hva skrajen ombord? Ja, hun rymlig rikvis mye, men vi tar aktiviteter, eller hva skal man si, vi tar aktiviteter til imiske endamål, imiske aldersbølger også. Til dømes har vi brukt av et fyrre parstene typisk til skolavidjaner. Her vi har gjort et særligt program til skolaflokker, og vi deler det opp i 1. flokk, 15. til 20. og så 8. til 20. Så at det kommer i hversen aldersbølge, så er programmet som vi setter sammen egnet til den aldersbølgen. Og så har vi om kvöldet har vi typiskt akkurat tiltak. Vi tar til dømes frutjakvöld, så har vi tinsrytmøter, begge frutjakvöldene, begge i Havn og i Klaksvik. Leierkvöld har vi et mentanarkvöld, her som mentanar vera som setter i fokus, det heter Meet the World, som er et festligt kvöld. Altså, det er imiske mentanene fra det imiske London som er ombord. Ja, akkurat. Okay, ja. Så man kommer få en smak av hva det for trus nasjoner som er ombord. Så får man innslå av imiske slæ ut fra tøymomentanen og London som de kommer fra. Vi kommer også ha lovsångs, eller One Voice, og det er et lovsångskvöld her som det aktiverer mentene litt. Vi kommer ha onkra bønarløtter, onkra verstover og skøyer. Vi kommer ha en særlig løtter for de som har vært ombord før, så sånn at de kunne lukke som kom ombord etter og få en gav måltøy og slippe at lukke som ikke. Reunion. Ja, hver var det vi platt å sove, hver var det vi platt at prata og hver var det vi platt å arbeide og så framveges. Og også har vi også selv tiltak for akkurat høvestoler. Til søgjene Logos Hope var i Førjøen senest, i 2019. Det er nok snakk år siden. Ja. Så nek hent ombord her. Her det dømes at jeg hekkene den store konserthøtlen
hon kommet så igjen. Ja, det skal nok passe. Ja. Ja. Og hon tek jo rettelig folk, kanskje en 200 folk, kanskje mer. Ja, det største hølet som vi tar ombord teker 380 folk. Det er nok det. Ja. Og vi er noen skipet her. Ja, det er her som det står til til nere. Alltså tingsrättmöte, Meet the World, One Voice, allt det större tillstörsna. De vill skipa i OISNR som de kallar för Hope Theater. Så här vill det större tillstörsna. Och så vill det smärre tillstörsna i öron. Ja. Du, og hva er for bøttene? Ja, men det är särskilt så skolavitjarna som vi tar va. Ja. Det är särskilt till böten och annars har vi ju ösnen bokasölna som har boka tillfär till böten och vuxen och kaféerna som är också gott till böten och vuxen. Och så är det nog mentarna till täcker ösnen väl ägnat låt. Annars är vi inte kommen näknar bötna till tökon än te ombord. Det är inte något forskjellige spilleplass ombord, hva bønn kunne fornøye seg med foreldrene. Det er ganske litt spilleplass ombord her som skip, her som bøkasødene er. Det er faktisk ikke å si at det er så mye lenge siden jeg er ombord. Nå kom jeg inn på noe annet, og det er hvordan jeg har det avvirket Norren, Logoshow er så rævlige høve oljeprisene som har vært senest. Verst enn det kom til? Jeg vet ikke så nekk om det, men jeg vet at man legger nekva orsko i at rokna ut hvert, hvordan man fer for literen, eller hvordan man slipper for literen. Så til dømes da jeg sykler med land nå, 4 spæra, så sykler det vi øyne motorer. Altså, simpelthen 4 spæra. Ja. Så det er ganske høyt opp i at bruka det som man har finnet, til alt er jo stola vi gavon eller søla, at bruka det skila godt. Og det som man ser til det at ofta ligger skipet lunch for en steg, og det er også en årsak til det, og det er tog at det er dårst å sykla. Så da man ligger i en steg, så bruker de min olje, og så ligger det langt av det samme, det er for dårst å kjøpe oljen. Akkurat nå ligger det ikke lunch, nå er det norra London, eller i Europa, og det er som jeg sier, kanskje mer enn takkar for enn det som det er vanligvis gjøre, så tog skulle det nå å komme til ødelig i London. Vi er jo ikke et minst nått land, vi er jo et land som er, her kristendommen er bo av våre. Ja, det er veldig forståelig. Ja. Nå får vi komme til endan, og du skal behøve en helseantale senest til førje folk, men sier meg at er det ikke føringer ombord nå? Ja, vi har i løtene flere føringer ombord faktisk, og det er flere som fer ombord at rett og en skipkjent førjer. Og ferder ombord, men det er i førjen, men skipet er i førjen? Det har vi også noen som førjer, ja. Hvordan er det føringer ombord akkurat nå? Nå har vi 5 føringer ombord. Ja, 5 føringer som er ombord. Kanskje nevne hvor det er? Ja, det kan sikkert. Vi tar vår øyne i maskinrummen til Daniel Klemensson i Lorvik, unge tronker. Så har vi øyne oppe i Brunne, og til Jakob Gottfred ur Havn. Og så har vi en familie som fører ombord i Joar, og til Eirikur og Betty Lauresen og døtteren Victoria. De kommer vest i Havnen, og han er også i maskinrummen. Og hon er fra Mexico, og det har så vært ombord for, og det her de møttes, og er så lynsjon, og er nå, jeg bygger nå i før. Jeg snir Jakob Gottfred, han er vi skipare, og vi juvel 2. Ja, hever han til. Det er måneder av skipen. Ja, jeg heter Lysen større. Jeg synes det større. Ja. 17. sommer, ta for Jon Helmsdal og Katrin ombord. Jon Helmsdal, han sitter også i nevntene Tja GBA Ships, han fra Østnja Brunna. Og vi tar også en unga dame som fer ombord i august, i et år. Hun var ombord i början av år, noen 3 måneder. Og nå har hun så sett seg 4 ombord i 8 år. Og det er en dame her utifra Ronavitsene, Johanna Olsen, Johanna Henriksdøtter Olsen. Ok, ja. Og så har vi også en unga mann som fer ombord i Førjen, men jeg hadde ikke til allmänt enn, så det var jeg nok lykke å komme og synes det rett. Du lykker en toslepp til en helsan. Ta et logos håp var her senest, ja, første ferieisene. Da gjør det skiparen seg ommerk at gjør en tur inn av Skalafjøren, lykke lengt inn Skalabygd, framsynninger fer. Og det var egentlig hoa litt,
og nekve biler stod fram vi. Hvordan var det i år? Så det var undrar vi att det här ösen för lukkast. Så det är gosser det som vi har sett inte fram om och det var nog väntar vi att det är en rättress för det. Det kommer vi inte låta för förbi. Nej, det är alltid och det där öarlig folk ur hövla sucha skipen. Ja, akkurat. Hade är ju akkurat hade var akkurat stoltleige norrna och ända så vi var glada för det. Ta hon norrna. Ja, akkurat. Och så är. Men då nu får jag tacka dig för det och du ska ta på få det senaste året. En hälsan till förra folk i samband med så vidare. Gör väl. Ja, tack. Ja, min hälsan till tikon förra folk det är kom ombord. Välkommen ombord av Logos Hope. Vi gleder oss, vi är otroligt spänt och vi vånar och önskar att allt tid som kommer ombord att tid för att få en god upplevelse. Men det som är viktigt nu fram till vidtjana, det är att vi stannar samman, att vi ber för vidtjana, att vi ber om att den här vidtjanen tillföljer för, hos det är en tackar för, att hon ösnar för att göra något vi har gjort då. Att hon hjälper oss att få en uppfyrt hövn som är ute i hemmet, att vara nått vid evangelien och att vi ösnar få en uppfyrt de tillflyderne som är kommit tillföljer. Ja, vi är ett land som glädjeboskapen kan vara borfrutt, men det är nek folk i förrjun och det som kanske inte känner till kristendomen, så kanske vi kan brukas till att bytja till bror som är i mitten tillflydande i förrjun, och okon vet att de kanske kunde komma i samband med omkring från sin egna hemlande ombord. Som du säger på Allians så är det ju 35 imiska nationer ombord. Så det kan kanske vara ett, kan man säga, en magnet till att vi kunde kanske nå tillflydande vid Guds åre och att Gudsåsen kan bruka vidtjana till att evangelisera fyra tajmon i förrjun. Så min bön är att jag kan stanna samman i bön, att jag kan stola vidtjana och kanske omkring att kunna roa färra av steg och snättarna. Så vi är hjärtligt välkommen ombord 16 august till 10 september i förrjun. Tack för det, Margaret. Väl. Tack för det tid att som har lusta. Tack för det. Arne vill enda, så halvdel jag ska säga fra att i samband med visaren av Logos Hope, det var tre intervjuer, eller tre samröver som har varit till dømet av George Verver vidtja i Färjön, så hade vi en her i Iktos, en samrøver vid George Verver. Hon för att vara endersendt av en skipet kommer, og så hade vi eisne en samrøver ta i Logos Hope var her i 2019 vid skiparen. Og han var ur Hollande, eller ur Hollande. Han stadigvæk vid kvart, eller stunden skipare vid Logos Hope. Disk Kolenbrand. Og han hade vid hei eisne samrøver vi, og ta samrøvene for jeg eisne senda. Og så var en samrøver vi andelsmannen Peter Maiden. Han vidtja eisne i Färjön, og han blev leiare, alt var leiare 4 OM. Han kom inn som alt var leiare ta i George Verver for fra Peter Maiden. Så jeg tror samrøvene for å være sender av en skipet og kan være en parter av at skapa ahova for vidjaren. Takk for det.